nydelig dere har pyntet, da. Ja, ja. Jeg heter Per Kristoy, du har vært prosjektleder I år, og for første gang så har vi utlyst over hele verden, så det meldte seg over 50 dirigenter fra over 25 land. Mandag hadde vi kvartfinale for 12 dirigenter, tirsdag semifinale, og I kveld det tre finalister som konkurrerer om førsteprisen på 200 000 kroner. Now the winner is Elena Schwarz.